Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, Bjartemann. Det er din far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, Bjartemann. Går det bra med deg? Ja, jeg sitter her på taket i Randaberg og klør meg på ørene, så her er alt tjikk-tjikk-tjikk-tjikk-a. Ja, så bra. Ja da, og med deg? Ja, det er fint med meg også. Ja, hvordan går det der inne i syndens storby? Det er vel hor og fyll og onani og uetisk behavior så langt øyrekke, tenker jeg? Nei, det er ikke det, altså. Det går fint her, altså. Ja, hvordan går det med onanien, Bjarte? Nå må du holde deg for god til å la deg friste av onans levesett. Ja, men du trenger ikke å spørre om sånne ting, for det går bra. Det gjør det ikke så ofte. Jeg har webkamera på soverommet ditt, Bjarte, så jeg kan følge med online hva som skjer der inne. Har du webkamera på mitt soverom? Jeg har webcam. Har du det? Jeg ringer deg av en spesiell grunn, min lille Bjarte gutt. Ja vel? Og jeg har snakket med naboen din, Ahmed Ahmadiyya. Har du snakket med Ahmed Ahmadiyya? Jeg har snakket med Ahmed Ahmadiyya, og han bor vegg i vegg med deg. Ja. Og Ahmed Ahmadiyya kunne fortelle meg at du sitter til langt på natt og kikker på idiotboksen. Time etter time med TV. Er det sant? Har han sagt det? Og hva har jeg sagt om å kikke for mye på djevelkassen? Du vet at fjernsyn er Belzebubs verk, Bjarte. Det er Satan som har funnet opp TV, Bjarte. Er det sant? Han har aksjemajoriteten i både Sony og Philips og Sharp. Har han det? Det har Satan, og Satan vil forføre deg, Bjarte. Han vil lede deg inn i sitt brennende rike. Jo, jo. Og TV er en avgud skapt for å lede mennesket inn i avgrunnen. Er det sant? Ja, det er sant, og du burde vite bedre, Bjarte. Ja, ja, jeg skjønner jo det. Og det som er med TV er at øynene dine kan ramle ut av for mye TV-titting. De kan ramle ned på gulvet, og da kan du tråkke på dem, og da blir du blind for resten av ditt liv. Og vil du leve som en blind mann, Bjartemann? Vil du det? Vil du leve som en blind mann? Vil du? Nei, nei, jeg vil jo ikke det. Jeg vil jo ikke det. Nei, da, Bjarte, jeg bare flipper med deg. Øynene dine kan ikke ramle ut av å se på TV. Jeg bare flipper. Flipper du? Du kan se nyheter og de koselige programmene til han, Pastor Svartdal. Han er en koselig mann. Ja, ja, jeg skjønner. Ja, det kan jeg se på. Han er vakker å se til. Jo, jo. Hadde jeg vært kvinne, Bjarte, så hadde jeg nok falt for Pastor Svartdal. Ja, men det er du jo ikke. Så... Nei, ikke kvinne. Nei. Men jeg kan fortelle deg at mor er død. Hæ? Mor er død som bare det. Nei, er det sant? Hun ramlet av den nye trampolinen vi har kjøpt oss. Har dere trampoline? Ja, vi har trampoliner. Hun elsker den trampolinen, Bjarte. Ja, jeg kan jo forstå det, men jeg visste ikke dere hadde det engang. Vi kjøpte den nå i helga. Men i formiddag så satset hun for hardt og spratt 10-15 meter opp i lufta og landet midt i en revesaks som jeg hadde liggende. Nei. Jeg kan komme hjem med en gang, jeg da. Neida, mor er ikke død, Bjarte. Hun lever i beste velgående, og hun tar seg rundt meg nå. Jeg skal ligge med den etterpå. Det var godt. Så det var bare flipp det også? Hun er død, Bjarte. Er hun død? Hun drakk for mye brus, og det var kullsyra som tok knekken på mor di. Er det sant? Hun drakk så mye brus, og hun rapet jo aldri, Bjarte. Nei. Så hun var jo ganske opplåst da, før hun sprakk som en ballong her for bare 5 minutter siden. Bare for 5 minutter siden? Ja, det var stygt. Og så forteller du det først nå? Nei, det er bare flipp med deg, Bjarte. Jeg har humor, Bjarte. Jeg synes jeg er en ganske artig far. Ja, det er du. Ja, jeg har humor. Du flipper mye. Jeg flipper med deg. Ja. Ja, du flipper med meg. Jo, jo. Men du får kose deg inn i syndens storby. Ja, jeg skal gjøre det. Og ikke la han tjukke bolla som du jobber sammen med mobbe deg for mye. Tenker du på Steinarbassen? Tenker på Steinarbassen? Ja, nei, jeg skal passe på. Ja, gi meg et nuss over telefonen. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Et lite nuss over telefonlinja. Et til. Nei, jeg må legge på jeg nå. Greit, Bjarte. Steinarbassen kommer nå. Shalabais.